Jesus. Ja. Takk, Jesus. Velkommen til møte. Fest som var. Halleluja. Det er Bjørn, han tar den. Vi hadde fin samling her i går, i dag, og en fin samling i går. Jeg har satt imellom møtene i oppdrag fra en eller annen at det kom et budskap her i går vi stod bønn. Vi stod ba her i bønn. Eller, ja, vi ber jo alltid i bønn. For en åpenbaring. Jeg er fra Harstad, men det er helt normalt. Vi hadde en herlig stund her i formiddag, og vi vet ikke bestandig hva som skjer. Jeg tror det er på etterpå. Mm. Men vi vet at Jesus er her. Ja. Det kom et budskap i går som jeg har skrevet ned. Så tenkte jeg at når jeg så på dette, så ser jeg at Jesus allerede begynte å svare på det han kom med i går. Ja. Det var en som kom med tunge, så ble det tydet: jeg er kommet til dette sted for å møte nettopp deg. Jeg tok det opp på telefon, så nå har jeg skrevet opp. Du er mitt elskede barn. Det er deg jeg har festet mine øyne på. Det er deg jeg ønsker å møte, ikke bare alle andre. Nå ber jeg deg, min datter. Nå ber jeg deg, min sønn. Kom inn for meg med alt du har. Jeg vil ha alle bitene, sier Herren. Jeg vil ha hele hjertet ditt. Amen. Det var noe. Er du klar for å gi Jesus hele hjertet ditt i dag? Ja. Flott, Tony. Jeg tror vi trenger å gi Jesus hjertet vårt hver dag. Jeg tror at dere som er her, at vi som er her, vi er bønnesvar til noen. Vi forventer kanskje, vi ber om bønnesvar, og så kommer jeg, eller så kommer Lisbeth, eller Antoni, eller noen, og så tenker jeg, nei, det er ikke det bønnesvaret, jo. Vi skal være så frimodige at vi skal tenke at det er vi som er bønnesvaret for noen der ute. Mm. Så når dere er ferdige med denne helgen eller i kveld, og Gud minner dere om noen, så husk på at kanskje de har bedt om å få besøk av noen. Kanskje de har bedt om at noen skal be for dem, eller samtale med dem. Og da er du bønnesvaret dem, Jesus. Du vil bli mynt om det. Jesus ble pint helt til bønnen, valgte å bø for min synd. Han som var ren med til stamme, Gud gjort til spott for min skyld. Oh,
glede. Du er min frelser og min bergningsmann. Kjære Jesus. Far, du som er kongens konge, herrenes herre, far. Så sitter jeg på tronen. Priser deg, Jesus, for alt det du har gjort for oss, far. For det du gjør for oss, herre. For alt det gode du bringer, far. For all din trøst og oppmuntring, herre. For at du styrker oss i vanskelige tider, far, og holder oss oppe når det ting ser umulig ut, far. Så er du der, herre. Agiando ramessimo e ti chiero sarai la raccuaro. E chiando randoro si chi care sanai caramendriado. O quaro su quendi chieri su sutra me che li aro su toi. Aria su tondo reme che li osso soi. Asnara chi arusha su quando. E mondo risa quendoro. Si puton dori sapai, esni sananai. Min barn, jeg har lagt min hånd på dere. Min hånd til dere, sier Herren. Dere er mine budbærere. Jeg kalte dere. Jeg førte dere, jeg kalte dere ved navn. Førte dere ut i frihet. For det skal være mitt navn. Ja. Har du gjort det før? Nei. Takk, Jesus. Altså. Halleluja. Er du her, eller har du gått hjem? Halleluja. Nei, det var en tam gjeng, altså. Halleluja! Oh, vet du, jeg blir så utrolig lykkelig at jeg detter nesten ut når mennesker er ute og går på vannet. Jeg visker at den har gjort det før. Nei. Første gang å ta i bruk tydningens gave. Og det blir ikke siste. Den har ligget der lenge og modna. Jeg vet du, Guds folk skal fryde seg da. Ja, men så må jeg lære dere dette. Kom an. Når gavere kommer i funksjon, det er jo det vi trenger. Det er jo det vi må ha. Jeg kan ikke bare vente på at predikanten skal tyde. Det er jo, kjære venner, det kan bli mye rart. Ja, men da kan du ikke bare tyde for å tyde. Det er jo en gave. Man skal jo bruke dette som ånden leder, sant? Ja.
Har man det ikke, så bør man tise til. Jesu navn. Det står i Bibelen at evangelister og hyrder og profeter og lærere er satt i menigheten for å utruste de hellige. Ja. Og det får vi lov å gjøre. Vi får lov til bare å stå og se hvordan Gud utruster den ene etter den andre med å våge å gå og gjøre nye ting. Og det er derfor vi kommer til Sortland. Det er derfor vi reiser til Ballangen. Det er derfor vi har vært i Hokksund. Det er derfor vi har vært i Harstad. Vi reiser rundt og bare ser hva Gud gjør, vi. Kan ikke ta skyld en gang. Går ikke an. Vi bare forløser Guds nærvær, og så får vi lov å se sånne ting. Og jeg kjenner jeg blir så glad, som en sånn, jeg blir som en unge. Jeg skjønner, jeg blir helt sånn, ui! Yes! Åh! Det er så stort når Guds folk begynner å ta tak. Ikke bare overlate dette her til alle andre, at alle andre skal gjøre det. Det er du som skal gå. Det er vi som skal gå. Ikke sant? Vet du, jeg føler meg som sånn der. Jeg kan gå og sette meg nå. Jeg har hatt det møtet jeg nå. Det er sterkt, altså. Det var så fantastisk. Det står det at du skal gråte med de som gråter, og så skal du le med de som ler, er det ikke det? Vær glad med de som er glade. Ja. Jeg tenkte jeg skulle lære dere et nytt ord. Ja. Jeg kanskje ikke er nytt for dere, da, men du kan late som. Du har hørt om agape. Det er et fint ord. Men har du hørt om agapetos? Det er gresk. Og det står i Bibelen. Da må det være bra. Halleluja. Vi skal til Filemon. Filemon. Det er i Nytestamentet. En av brevene. Kommer Timoteus og Titus, og så kommer Filemon skvisa inni der, og så kommer hebreerne etterpå der igjen. Jeg var et sted hvor det var, mens du leiter etter Filemon, han er godt gjemt. Jeg var et sted, og så var det ei som var der sånn, som sa det at det, når jeg leser Bibelen, så forstår jeg ingenting. Så. Det er ingenting som setter seg fast her oppe. Jeg forstår ikke hva det står, og jeg husker ikke hva det står. Og jeg leser og leser og leser og leser og leser, og jeg forstår ingenting. Nei, sier jeg. Det var jo trist. Ja, men det er jo det, hvis du ikke forstår noen ting, og så bare leser du på automat. De fleste gjør jo det, selv om ikke de forstår alt. For det de syns de må. Og så snakker jeg litt med, og så ber vi litt sammen, og så er det litt forskjellige ting, og så sier jeg til at fram til neste dag, så sier jeg det at, vet du hva, så nå skal jeg gi deg en lekse. Til i morgen, så får du kun lov til å lese ett vers. Ett vers? Ett vers? Ja, du får ikke lov til å lese mer enn ett vers. Og jeg sa ikke hvilke vers. Nei, jeg sa ikke hvilke. Du måtte jo finne et selv. Herligheten, boka er jo full. Det er jo bare å slå opp et sted. Og hun kikket på meg og tenkte, hun må vel ha syntes jeg var litt rar. En predikant som sier at du bare skal lese ett vers, og ikke få lov til noe mer. Men i hvert fall da, så sier jeg at ja, jo, hun skulle gjøre det her, og hun ristet litt på hodet, og smilte litt for seg selv. Og, jo, Så dagen etter da, så kommer han. Og så sier han, jo, jeg har lest ett vers. Og så, ja, vis meg hvilken vers du fant da, sier jeg. Ja,
Jo da, og jeg tenkte du skulle finne et sånt der for så høyt av Gud elsket verden, eller et eller annet sånt fantastisk, eller? Nei, så kom jeg, så slår jeg opp. Og så er det Filemon. Første vers. Det var sterkt. Paulus, Jesu Kristi fange, og vår bror Timoteus, bindestrek, til vår kjære venn og medarbeider Filemon, komma. Og jeg tenkte, kjære Jesus, må du gi meg noe bra på det her for å forklare, hvordan skal jeg få det til å bli mat? At hun skulle forstå det her. Og jeg kjente i bakhuet at jeg kjente, kjære Jesus, kjære Jesus, kjære Jesus, kjære hjelp. Hvordan i all verden skal jeg klare å få forklart dette skriftet, at det skulle være bra med bare ett? Paulus, Kristi Jesu fange, og vår bror Timoteus, til vår kjære venn og medarbeider, Filemon. Stopp. Og du har så lyst til å lese videre at du... For det er mye lettere, for da kan du forklare. Men så sier jeg, ja, ok, hva står det her, sa du? Liksom, ja, hva står det? Ja, Kristi Jesu fange, hva betyr det for deg, liksom? Ja, nå var ikke helt sikker på det. Kjære Gud, tenkte jeg, dette her går jo ikke an, nei. Ja. Ja, men du forstår at Paulus var fange. At han var i fengsel. Ja! Men hva så? Ok, videre. Og vår bror Timoteus. Bindestrek. Til vår kjære venn og medarbeider Filemon. Og jeg sto fortsatt der og tenkte, kjære Jesus, hjelp meg. Men så hadde hun en sånn studiebibel, skjønner du? Og det er jo noen studiebibler som er, de er jo forskjellige, men noen av de har et tall ved siden av noen av ordene som står der. Denne som jeg er her har ikke det. Men den, så hun sier til meg, du, hva betyr det tallet der? Og så pekte jeg på det tallet som sto ved siden av ordet venn. Til vår kjære venn, og så sto det 18. Og jeg tenkte, kjære Gud, så hadde jeg feil Bibel også. Men jeg forstod, for jeg visste, for jeg hadde vært borte i en sånn Bibel, at det her er en henvisning til grunnteksten. Og når det står i Nytestamentet, så er det en henvisning til grunnteksten, hva som er det egentlige ordet på gresk. Og når jeg da slo opp, så fant jeg dette vakre ordet. Agapetos. Agapetos. Og agapetos betyr elskede, kjære, som er elsket. Så du kan se det an til vår kjære elskede. Eller til vår kjære som er elsket. Og i ett skriftsted så kan du finne at Paulus omtaler denne Filemon som en som er elsket. En som er elsket av Gud, ikke bare en venn. Men som en som han elsker med Kristi kjærlighet. Det er ikke bare vennskap. Det er ikke bare kollegialt. De er ikke bare brødre. Det er ikke bare vanlig noe som heter filio, som er menneskekjærlighet. Det er ikke bare sånn som vi, liksom, ja, god dag, fint vær i dag, så hyggelig og alt det der. Nei, det er dette ordet agapetos. Du som er elsket. Og hvordan han henvender seg aller først inne i dette brevet. Denne hilsen. Hvordan omtaler den medarbeideren Filemon
som noe som er så høyt elsket. Det er Paulus som oppfatter han slik. Det må ha vært et hjerteforhold imellom disse to brødrene, som var skapt av han som har agape. Det er en annen type kjærlighet imellom Guds folk. Det er Guds type kjærlighet. Agape er Guds kjærlighet til deg og meg. Betingelsesløs, guddommelig, overnaturlig, sterk. Ikke i nærheten av noe det som mennesker kan tenke på. Men agapetos, det er den kjærligheten som er mellom brødre og søstre i Guds forsamling, som Gud legger ned i hver eneste trone. Og når vi tar imot, når vi vet hvor høyt Gud agape elsker oss, så er det ikke vanskelig å elske brødrene og søstrene. Det er en guddommelig kjærlighet imellom Guds folk. Uansett hvor du møter et menneske som elsker Jesus, om du kommer til Egypt, eller om du kommer til Tyrkia, eller om du kommer til Sverige, uansett hvor du kommer, hvis du møter Guds folk, så kjenner du det er noe her inne. Det er denne her enheten. Det er noe når ånd møter ånd. Det er noe når Gud i oss møter en annen som har Gud i seg. Det er en guddommelig kobling som gjør at noen mennesker står så tett sammen på grunn av Jesus. Det står faktisk det i Bibelen, så står det at en av kjennetegnene på endetid er at kjærligheten skal bli kald. Og det er denne kjærligheten det er snakk om, denne agapetos. Kjærligheten iblant Guds folk, den skal bli kald, står det. Den skal mangle. Og det ser vi jo. Vi ser det. At denne kjærligheten, den er litt lunken innimellom. Og vi er sånn at, ja, men det var jo jeg som skulle ha dette nå. Det var, altså, vi har sjalusi iblant oss. Vi har at vi går etter titler. Det var vi på en måte, vi konkurrerer. Vi er sånn, ja, Jesus elsker meg mer enn deg, og du fikk nådegaven før meg. Og nå tenker vi jo selvfølgelig at nå er jo Tormod så hellig, for han fikk jo dette før deg, og du har sikkert bedt om det lenge. Og hvorfor fikk han det? Når du har bedt om det så lenge? Og så sånn er mennesker. Men vi er ikke vanlige folk. Vi er Guds folk. Og det har det der med identitet. Vi må vite hvem vi er. Og vi må la Guds enhet og Guds ånd få lov å fylle oss med denne her igjen. Agapetos. Denne dype, sterke, inderlige kjærligheten imellom Guds folk. Se hvor de elsker hverandre, sa de om den første kristne menighet. Det var kjennetegnet. Det var ikke alle tegna undre. Ja, de var herlige det. Men se hvor de elsker hverandre. Med en inderlig kjærlighet. Det står ikledere inderlig kjærlighet. Den samme kjærlighet som Kristus har gitt oss, skylder vi å gi hverandre. Det er bare så. Det er en sånn kraftpakke. Som gjør at vi kan stå sammen i alle ting, selv om vi ikke er enige. Vi må ikke være enige om alt. Men vi har én ånd. Så vi går langt for å finne en løsning. For denne guddommelige, himmelske kjærligheten fra vår far er den som binder oss sammen som søsken. Som binder oss sammen i kjærlighetsbånd. Som binder oss sammen på tvers av grenser. Som binder oss sammen, og som gjør
at når vi møter hverandre, så er det heldigvis ikke med heldige kyss. Vi hadde en periode med det, det ble litt merkelig. Men det er en inderlig glede. Og det er sånn som for eksempel, sånn som når jeg kommer hit og jeg ser dere, så kjenner jeg at jeg blir på gråten av ren lykke. Fordi dere er jo mine. Å, unnskyld. Dere er liksom, jeg har jo hatt dere i hjertet hele tiden, og dere lever med Gud. Dere lever for Gud. Dere elsker Jesus. Dere nyter å være sammen. Dere ber. Dere er jo Guds familie, og det blir sånn, og jeg elsker å møte dere hver gang. Kommer den nå? Kommer hun? Kommer han? Og så kommer dere, og så kommer den ene etter den andre, og så blir jeg så lykkelig. Og det er jo ikke fordi at liksom, vi har pratet så mye sammen, det er jo ingen som rekker å snakke med meg, for jeg er jo på gulvet et eller annet sted og ber for en eller annen. Men det er fordi at den her Kristi kjærlighet. Den er sånn at, jeg blir kanskje litt personlig, men den er sånn at når jeg ber for dere, så kjenner jeg gråter. Jeg kjenner smerten, jeg kjenner på dette her med at når jeg hører at dere har det vondt, så kjenner jeg det er min smerte. Når ett lem lider, så lider de andre med. Jeg kjenner på denne her smerten, av at noen i min nære, kjære familie har det vondt. Jeg ønsker ikke noe annet enn å være med og bære det, så det kan være litt lettere. Men vi har en som er sterkere. Han heter Jesus. Han har sagt at vi skal gi byrdene til han. Så heldigvis så trenger ikke jeg å bære noen byrder, for å si det sånn. Men det er noe med at hjertet mitt blør. Og det, nå høres jeg fryktelig heldig ut. Jeg har ikke alltid vært sånn, altså skal jeg bare si. Og jeg er ikke like heldig hele uka. Det er jeg heller ikke. Det er noen som kan tråkke på tærne mine. Så jeg er ikke så heldig gjort enda. Men jeg kjenner at dere som er Guds folk, dere har det samme hjertet. Og når jeg møter dere, så kommer dere, og dere gir meg en klem. Dere smiler. Dere gir så mye tilbake. Dere kommer med livet, med det dere har. Og sånn skal vi være som Guds folk. Agapetos. Agapetos. Se hvor de elsker hverandre. Johannes evangelium, kapittel 13. Fra vers 34. Kapittel 13. Og vers 34. Et nytt bud gir jeg dere. Dere skal elske hverandre. Som jeg har elsket dere, skal også dere elske hverandre. Av dette skal alle kjenne at dere er mine disipler. Om dere har kjærlighet til hverandre. Kjennetegnet på Guds folk.
Et nytt bud. Jeg satt og snakket med en. Han var ganske ny på veien, så sa han det at «Nei, vet du hva, jeg synes det er ganske greit at vi bare følger de 10 bud, jeg sa. Det er mye lettere. Hvis vi bare følger de 10 bud, så går alt veldig bra. Hvis alle mennesker kunne følge de 10 bud, så går det veldig bra.» Ja. Det var faktisk ganske bra tenkt, da. Men det er jo det at det sier faktisk veldig mange mennesker at hvis alle hadde fulgt de 10 bud. Men er du klar over at de 10 bud, det er summen av alle de lovene som finnes i Mosebøkene? Det er ganske stor rekke. Ingen av oss klarer det. Så Jesus, han var ganske grei. Han sa at, vet du hva, jeg beklager, jeg skjønner at dere ikke får til det her. Så jeg gir dere bare et nytt bud, ja. Et høyere et. Et som er enda mer vanskelig. Ja. For dette er vanskelig, det. Så jeg sa til denne karen, så sa jeg at du skjønner det Jesus han sa, det, at han skulle gi oss et nytt bud. Å elske hverandre. Og tenker, ja, men det er vel lett. Nei. Det er ikke lett, altså. Det er ikke det. Så han sa, ja, men det der var jo litt enkelt, sa han. Det var jo det, så sa jeg, vet du hva, sier jeg. Hvis jeg elsker deg, så ljuger jeg ikke for deg. Jeg baksnakker ikke deg. Jeg er ikke sjalu på deg. Jeg slår deg ikke. Jeg ønsker deg alltid alt godt. Altså, så ramser jeg opp det ene etter det andre. Kjærligheten misunner ikke. Kjærligheten tror alt, tåler alt. Altså, ikke sant? Det er litt av en pakke. Det er lettere å gå tilbake til det 10 bud, altså. Et nytt bud, sier Jesus. Han bare summerte absolutt alt. Loven og alt i en. Alt i en eneste pakke. Du skal elske din neste som deg selv. Dere skal elske hverandre. Som jeg har elsket dere, skal også dere elske hverandre, står det i dette verset. Jeg tror det er det vanskeligste du kan be et menneske om. Men det er faktisk et bud ifra sjefen selv. Det er ikke et forslag engang. Det er ikke oppe til komitémøte. Det er ikke noe vits i å ta en avstemning. Det er udiskutabelt. Men han har sagt at dere skal få kraft i det den hellige ånd kommer over dere. Det er godt vi får verktøy til å klare det her. Det høyeste budet av dem alle. Hvis jeg skriver riktig nå, så skal vi til 1. Tessalonikerbrev. Jeg skriver som en lege, vet du. Jeg skjønner ikke hva jeg selv skriver. Jeg må jo ha tydningen for å... Kjære Gud. Hvis jeg bare finner det selv, så... Takk, Jesus. Skal vi se hva første så jeg der? Skal vi se. Første Tessaloniker. Jeg må sjekke selv før jeg tar deg dit. Skal vi se. Ja. Kapittel 3 i 1. Tessalonikerbrev. Og så står det i vers 12. Må Herren gi dere rikdom og overflod av kjærlighet.
både til hverandre og til alle, liksom vi har til dere. Rikdom og overflod av kjærlighet. Både til hverandre og til alle, liksom vi har til dere. Slik kan han styrke deres hjerter til å være ulastelige i hellighet for vår Guds og Fars ansikt når vår Herre Jesus kommer med alle sine hellige. Vi kan be om at Herren må gi oss denne rikdommen. Vi kan be, for dette er en bønn etter Guds vilje. Herre, hjelp oss å holde dette ene budet da. Å elske hverandre. Det er frukten av den hellige ånd. Ikke hvor mye du blir helbredet, ikke hvor mye du sier halleluja, ikke hvor mye du ruller rundt, ikke hvor mye du sier hoppla, eller hva noe du har tenkt å gjøre. Det er den her guddommelige, sterke, kraftige, himmelske kjærligheten. Som Jesus. Ingen har større kjærlighet enn den som gir sitt liv for sine venner. Jesus er vårt forbilde. Og når Jesus samler sammen med disiplene sine, så sier han, jeg har lengtet inderlig etter å ha dette måltidet med dere. Han spiste jo sammen med dem hele tiden. De bodde sammen, de spiste sammen hele tiden. Likevel så sier Jesus, jeg har lengtet inderlig. Inderlig til å være sammen med dere. Og likevel så kranglet de iblant hverandre, altså de var jo småbarn, de hadde ikke det som trengtes, de hadde ikke den hellige ånd akkurat da. Men når Guds ånd kommer, da blir vi så salige. Vi hadde en gang et sånt, jeg må fortelle det, vi hadde et dåpsmøte, det er noen år siden da, som vi hadde i kirken som jeg står som medlem da, Philadelphia kirken i Holmestrand. Og dette er litt tid tilbake. Og det var mye folk. Og det var en dame som skulle gifte seg. Nå skal høre. Hun skulle ikke gifte seg, hun skulle døpe seg. Jeg går akkurat det samme av det. Men i hvert fall, hun skulle døpe seg, så skulle broren. Han skulle også døpe seg. Og jeg fikk den oppgaven da, at jeg skulle døpe disse to. Jeg synes det var egentlig ganske greit, for de var ganske små. De var asiatiske. De er ganske greie, de klarer jeg. Det går fint å få dem både under og opp igjen. Det går stort sett greit. De er lette, og de er veldig overgitt til Gud. Så jeg sa ja, det er greit det. Mm. Og så var jo mannen til denne dama var jo der. Og så var det noen flere som var litt sånn nye på veien. Og vi startet jo fint da, med at vi døpte da denne ene. Det gikk veldig greit. Og så døpte vi, eller jeg da, broren. Og det gikk også veldig greit. Jeg tenkte, nå er det over. Dette, halleluja, dette gikk bra. Og menigheten var lykkelig, for det er en fest når et menneske døper seg i menighetsfamilien. Så det var stor glede, og alle var sånn, åh, de klemte hverandre, og det var så stor begeistring, at mannen til denne første damen, han spretter opp og sier, jeg vil bli døpt. Og han var høy. Og jeg hadde akkurat fått av meg mine våte dåpsklær. Og jeg tenkte, vi mangler litt dåpsklær. Og det eneste som er rent, det må jo han få. Så da var det å få på seg disse våte dåpsklærne igjen da.
Og det er ikke lett å kna på seg de der. Så tenker jeg, ja, alt for Jesus. Og menigheten, de var så lykkelige. De sang, og de smilte. Og de var, altså, de har ikke alltid vært like enige, altså. Det er en sånn menighet der også. Altså, det er ikke alle som er like glad i hverandre alltid. Men da var de fryktelig glad i hverandre. Og de klemte hverandre, og de holdt rundt hverandre. Og det var noe med denne enheten. Så jo da, jeg fikk jo denne her stakkaren i bassenget, og jeg fikk jo bretta han nedi på et vis. Og Jesus var god, han ga meg kraft til å få han opp igjen også, og det var helt nydelig. Og han var så lykkelig, og kona var så lykkelig, og svogeren var så lykkelig. Og så tenkte jeg, å halleluja, og menigheten var lykkelig, alle var så salige som du bare kan få det når man drikker uten å drikke alkohol. Jeg kan si salveolje er fløyt. Og den fløyt så voldsomt, at mens jeg var nede og skiftet, ja da, så hører jeg nedover, du Solfrid, vi har en te. Og jeg tenkte, kjære Gud, ja, er det fest, så er det fest, tenkte jeg. Ja, men han kan ikke være høyere enn den andre, altså. Og vi hadde ikke flere dåpsklær heller, så vi måtte trepe ham noen våte også da. Da er du ivrig, vet du. Ja, ja, ja. Så jeg tredde på meg mine våte. Og han tredde på seg noen andres våte. Og vi vassa nå opp i dette bassenget enda en gang. Og lovsangen lød, og alle klemte hverandre og gråt og elsket hverandre dypt og inderlig. Og denne stakkars nyfreste karen, han var ikke så høy, men han var litt breiere. Så det var en utfordring. Men du vet at når du har blitt litt salig og litt sånn, synes det er litt herlig å være med Herren, så tror du at du klarer alt, vet du. Jeg følte meg som superkvinnen, sterk som få. Jeg tenkte jeg kan sikkert døpe Goliat hvis jeg må. Det var sånn, altså, hele stemningen i hele menighetsfamilien, den her inderlige gleden, den her kjærligheten som bare fløyt. De glemte seg bort, vet du. Og noen sang, og noen dansa til og med. Og det kjære venn, du skal jo ikke gjøre det. Nei, men de var så glad i hverandre. Og musikken, den gjorde meg. Og alt ble som alle regler ble jo helt glemt bort. De glemte at vi skulle ha dåpssamtaler, og alt det der greiene der. Sånn, alt ble glemt. Fullstendig. For vi var i denne kjærlighetsbølgen. Hvor bare Kristi kjærlighet bare fløyt i menigheten, og det var bare fest. Så jeg krabba noe ned i dette bassenget enda en gang. Og denne her fyren, han hadde jo aldri gjort dette før, så jeg måtte forklare den sånn kjapt da. Liksom litt sånn, for det er litt sånn teknikk da. Men ja, det er litt viktig at du bøyer litt i kneet og sånn da. Men det jeg ikke tenkte over var jo det at du har jo litt sånn praktiske ting, og vi har noe, det er fliselangt gulv der, og det hadde allerede vært noen og lagt igjen sikkert et par tre gamle liv. Så ergo så var det jo litt sånn fløyt i den nære bassenget. Så hadde han sokker på seg, og det hadde glemt å si at han måtte ta av seg sokkerne. Ja, ikke, altså noen tenker på, hæ, gjør det noe? Ja, ja, det var ikke antisklisokker for å si det sånn. Nei. Så i det mannen går under, så sklir han, så beina går rett til værs. Så jeg mister han mer eller mindre nedi der. Men i det jeg får taken da, på et eller annet vis, og får dratt den opp etter skjorta, så hører jeg det knaker i ryggen, og jeg tenker, kjære Jesus. Og han kommer opp med et kjempesmil, og hele menigheten, de bare reiser seg, og de fryder seg, og de ler, og de elsker at dette her skjer, at dette var en sånn fest, at dette var noe så godt. Så de klemte på han selv om han var blaut og våt og alt. Og de brydde seg ikke. Alle regler forsvant. Fordi det var enhet. Det var glede. Det var samhold. Enda vi kom fra forskjellige sammenhenger, så brydde vi oss ikke. For vi hadde én ånd.
Vi elsket Jesus. Og når jeg gikk ned trappa der, igjen, så tenkte jeg, kjære Jesus, det håper jeg det ikke er flere. Nå har jeg ikke mer igjen, for jeg tror jeg tok ryggen. Men jeg skal si det var verdt det. Det var verdt det. Og når vi hadde fått skiftet og kommet opp og fått tørka oss, så lød lovsangen. Og møtet var så herlig, og ingen ville gå igjen. Og vi ba for og med hverandre. Og vi kjente at det var godt å holde rundt hverandre. Vi kjente at vi var en del av noe større. Vi var en del av Guds menighet. Vi var Guds familie. Vi hadde agapetos. Vi hadde det her sterke samholdet som er imellom Guds folk. Jeg har smakt det. Jeg har kjent det. Jeg har sett det. Og jeg har sett glimt av det etterpå rundt forbi. Og jeg vil ha mer av det. Men da må du og jeg bestemme oss. For å ta imot Guds kjærlighet. Og til å praktisere det som han har gitt oss. Ikke bare late som, å, jeg elsker deg, og Gud velsigne deg, og jabba dabba du. La det komme fra hjertet. La Gud røre ved hjertet ditt igjen. Og la det være sånn at det spirer, og det gror, og det bobler, og du glemmer alle regler. Kan du droppe alle disse reglene? Jeg skjønner ikke disse menneskeskapte buda jeg, altså. At vi har så mye greier, vi skal ikke dit, og ikke datt, og ikke sånn, og det tar ikke smak, ikke rør, ikke... Altså, alt er fy, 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 fy. Kan vi ikke være litt glade og fortelle det til ansiktet, da? Jeg synes vi kan være glade. Og vi kan være glade i hverandre. Vi kan fryde oss i Herren. Den første menigheten. Hva står det der? Apostelgjerningene. Halleluja. Jeg rota meg vekk fullstendig, og det elsker vi, vet du. Det er bare, kjære Gud. Apostlenes gjerninger. Ikke sant? I kapittel 2 så ble de døpt med en hellig ånd og ild. Og så sier folk til dem at de var fulle av søt vin. Hvorfor det? Hvorfor sa folk det? Kunne de kanskje være litt ekstra glade? Gjør ingenting det, skjønner du. Og så står det, kjære Gud, hvor er jeg hen da? Der, halleluja. Kapittel 2, fra vers 42. Menighetens liv og vekst. De var en gjeng med stabukker alle sammen. For det står, de holdt urokkelig fast. De slapp ikke taket. De holdt urokkelig fast ved apostlenes lære, og ved samfunnet, ved brødsbrytelsen og ved bønnene, og det kom frykt over hver sjel, og mange under og tegn ble gjort ved apostlene. Alle de troende holdt sammen, og hadde alt felles. Ja, nå skal ikke du begynne. Ikke gjør det som står i neste vers, hvis ikke Jesus ber deg om det da. De begynte å selge eiendeler og gods, og delte ut til alle ettersom enhver trengte det. Og så står det, hver dag kom de trofast og med ett sinn sammen i tempelet. Og i hjemmene brøt de brødet og holdt måltid med fryd og hjertets oppriktighet. De lovet Gud og var velsett av hele folket. Og hva var frukten? Og Herren la hver dag dem som ble frelst til menighet. De holdt måltid med fryd og hjertets oppriktighet. Og det var ikke bare nadvær, altså de spiste sammen. De lo sammen. De var sammen. De hadde alt sammen. De hadde felles hjerte, felles sinn. De sto sammen i alle ting. Det var deres styrke. Det var styrken i Guds folk. I enhetsånd ba de. I enhetsånd ga de hverandre sine liv. De ga faktisk ikke bare, det står et sted, jeg husker ikke hvor det står, men jeg tror det er Paulus som skriver det. Han sa det, han sier det at dere ga ikke bare deres midler, men dere ga også dere selv.
Ikke bare en liten bit. De ga seg selv. Til Gud og til menigheten. Ikke bare lommeboka, men hele seg. De la ned livet sitt for brødrene og søstrene. Og de sto sammen. Og jeg tror det, at når Guds folk igjen kommer tilbake til tegnebordet på den første menighet, når vi fryder oss sammen, når vi elsker å se at noen møter Gud, når vi har den største lykke av at menneske gir livet sitt til Gud, når vi får se at andre kanskje blir døpt i både ånd og ild og får tunger og alt mulig, at vi fryder oss så mye at vi glemmer hva vi selv ber om. Agapetos. Husk det. Agapetos. Kjærligheten mellom Guds folk. Den kan ikke etterlignes av noe annet i denne verden. Det er det eneste djevelen ikke kan kopiere. Det er agape og agapetos. For det er rent. Og det er direkte ifra Gud. Og det er denne kjærligheten som driver oss når vi ber for hverandre. Det er denne kjærligheten som rører hjertene våre når vi ber for og med hverandre. Det er denne kjærligheten som gjør at du reiser deg opp og har lyst til å være med og legge hendene på noen, selv om ikke du vet hvorfor og ikke vet hva du skal si. Det er denne kjærligheten som gjør at, vet du, jeg vil bare være med. Jeg vil bare være her. Jeg vil bare berøre noen. Jeg vil være med. Det er denne kjærligheten som driver oss. Og det er denne kjærligheten som gjør at vi sammen går inn for Gud. For det er sånn som jeg og de som er rundt meg, det vi stort sett snakker om, er hvordan kan vi komme tettere på Jesus? Hvordan kan vi nå hjertet hans? Hvordan kan vi forstå skriftene bedre? Hvordan skal vi kjenne han og kraften av hans oppstandelse? Hvordan kan jeg få med meg mine enda nærmere Gud? Hvordan kan jeg få med meg alle mine enda nærmere Gud? Hvordan kan vi alle være som Joshua og ta alle med inn i løfteslandet? Ikke bare jeg skal først, jeg skal ha, velsign meg, velsign meg. Den her agapetos gjør at du elsker broren og søstra di inn i de himmelske ting. Og når han eller hun får det du har ønsket deg mest før deg, så fryder du deg. Så fryder du deg. Så er du takknemlig for at Gud har berørt en av dine søsken. Dette her med tydningen synes jeg var litt artig, for grunnen til at jeg nevner akkurat det er det at jeg selv, jeg hadde bedt om tydningen skal vi, kjære Gud, hvor lenge hadde jeg bedt, og jeg hadde bedt fra jeg var frelst. Jeg hadde bedt så lenge. Og hele tiden så var det andre som fikk det, og jeg synes ikke de var det granne hellige. Jeg synes, altså jeg hadde ikke, jeg synes kanskje det at jeg fortjente det, jeg synes kanskje jeg burde ha det også, siden jeg var predikant da. Så synes jeg det at det var rart at ikke jeg skulle ha det da. Hvorfor skulle andre få det? Det var ikke det at jeg egentlig var sjalu, men jeg var liksom litt sånn og tenkte, jeg da! Jeg gledet meg jo med, men så var det jo det at, så husker jeg satt i en samtale med, altså dere har kanskje, en del av dere har møtt hun som henger i hofta på meg hjemme, altså, heter Lisbeth Nordhall, hun har vært her, og hun elsker jo å være her. Hun har vært frelst i litt over 5 år, og hun har ingen regler. Hun er oppdratt av meg, mer eller mindre. Jeg kan vel si det, og disse gale menneskene som vi reiser sammen med.
Hun har ingen regler. Hun ber for alt og alle, bikkjer og alt. Og hun ser så mye. Det er bare fantastisk. Og jeg elsker å skryte av hva Gud gjør i livet hennes. Hun er så sulten på Gud som en... Ja. Men så husker jeg det at jeg sa, vi hadde en samtale da. Og da var hun, jeg vet ikke om hun hadde vært frelst i kanskje 3 år eller et eller annet sånt. Eller kanskje 4. Ja, samme. Noe sånt. Og så husker jeg sier det at, for da snakket vi litt om det her med tydningens nådegave da. Og så sier jeg det at jeg har jo bedt om den i så mange år. Den har jeg bedt om. Jeg har bedt opp og ned og i mente. Jeg har prøvd alt. Og det har ikke kommet. Det har ikke vært der. Jeg skjønner ikke det. Så sier jeg, det neste som vel skjer er vel at du får den. Nyfrelst. Ja. Så tror jeg det gikk et par måneder. Tror du ikke begynte å tyde? Men heldigvis! Og da jeg ristet på hodet og sa, Gud, du er jammen god. Den trengte jeg. Så, og jeg gledet meg. Jeg var så glad for at hun hadde fått lov til å få den. Og da tenkte jeg, kjære Gud, jeg må jo være frelst siden jeg er glad. Gud har virkelig gjort noe. Det er noen ganger at vi tenker at hvorfor har han mer, eller hun mer, og diverse sånn. Men husk på det at alt det her er av nåde. Kanskje noen av oss trenger mer nåde enn andre. Men jeg har sagt til denne helgen, hva har du i huset? Du har disse tingene, du også. Du har det. Du har bare ikke visst hvordan du skal ta det i bruk enda. Og nå har du dine nådesøsken og dine medvandrere som skal være med å grave det frem i deg. For vi skal igjen være Guds folk. Vi skal igjen ha at det florerer av nådegavebruk. At Guds ord er rikelig iblant oss. Vi skal ha tunger, vi skal ha tydning, vi skal ha profeti, vi skal ha nådegaver til å helbrede. Vi skal ha gaven til å skille ånder, vi skal ha profetiske gaver, vi skal ha alle sammen i Guds menighet igjen. For dette er normalt for Guds folk. Halleluja. Hvis du ikke har fått det med deg, så har jeg fått tydningens gave litt i bruk da. Jeg får lov til å tyde nå. Når det endelig kom, så følte jeg meg som jeg var 4 år og hadde gjort noe gærent. Jeg fikk kamp etterpå, som de kaller det. Jeg tenkte, åh, hva har jeg sagt? Nå har jeg snakket på vegne av Jesus, og hvorfor sa jeg det? Og jeg tenkte, dette går... Nei, hva har jeg gjort nå? Men så var jeg så heldig at noen tok det opp. Og når jeg fikk høre denne tydningen, så satt jeg liksom litt sånn og tenkte, å kjære Gud. Men så tenkte jeg, ja, verdens land er det jeg sier for noe. Det der kunne jo ikke jeg finne på. Det der var jo egentlig ganske bra, tenkte jeg. Så tenkte jeg, ja, det er den nådegave da. Det er den nådegave da. Du kan ikke finne på sånt, vet du. Men ikke vær redd for å utforske. Ikke vær redd for å utforske i trygge miljøer. Sånn som her. Fordi her finnes agapetos. Du er iblant søsken. Du er hos familie. Du er iblant Guds familie. Og det er på tide at du begynner å sette foten på det som du allerede har fått. Det finnes mennesker her som trenger en hilsen ifra Gud. Det finnes mennesker inne i menigheten som trenger de gavene som Gud har lagt ned i deg. Og hilsen den var at ikke forakt det lille som du har, som du tror er smått, men begynn å bruke det. Begynn å bruke det. Og skal du se at Gud gir mer. Ja, men jeg vil ikke stikke meg fram, jeg er ikke sånn, det passer ikke meg. Ja, unnskyld meg, men du tilhører ikke deg selv. Du har gitt livet ditt til Kristus. Du er hans eiendom. Kroppen din tilhører ikke deg. Du er død med Kristus hvis du er døpt.
Da er du i hvert fall død med Kristus. Da er du begravd også. Du er en ny skapning. Alt det gamle er borte. Alt har blitt nytt. Du har alt i Kristus. Alt. Fordi Jesus bor i deg, så har du alt. Og gjenta jeg litt fra formiddagen. Men vi er litt trege. Vi må ha det inn med teskje. Som det står på plakaten. Som er på døra her ute. Der er det bildet av teskjer med frø. Teskjer med forskjellige smaker og krydder. Smak og kjenn at Herren er god. Og de fleste må ha det med teskje. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Har du lært deg et nytt ord? Om du ikke kan gresk i det hele tatt, så kan du i hvert fall agapetos. Se hvor de elsker hverandre. Og når vi elsker hverandre, så er Gud midt iblant oss. Og det er alt mulig. Så nå skal du få lov å praktisere agapetos. Hvordan gjør vi det? Jo, du skal være med og velsigne noen. Du skal være med og be for noen. Du skal være med og bare gi det som Gud har gitt deg. For det har, det gir deg. Og du har fått Guds agape. Du har fått hans sønn, Jesus Kristus. Du har alt. Og da kan du få lov til å bare gi det videre. Om det er over en kopp kaffe, eller om det er i forbønn, det bestemmer du og Jesus. Nå er det på tide å praktisere. Jeg vil se Guds menighet oppreist. Helbredet. Sterk. Vi står sammen, skulder ved skulder, uavhengig av hvilken menighet vi tilhører. For jeg har Jesus. Men Jesus han sier, gå så sterk som du er. Akkurat så sterk som du er. Så i Jesu navn innbyr jeg til et dekka bord. Jesus har dekka bordet. Han sier, kom, ta, et. Det du trenger. Og det er Jesus som gir det. Men det er du som skal ta imot. Og så skal du gjøre det sammen med dine nådesøsken og medvandrere. Så skal du ta noen nye skritt. Ikke gå ut herfra på samme måte som du kom inn. La Jesus forandre deg. Skal vi be sammen? Hvis du orker, opp og stå. Nå har du sittet lenge nok. Jeg har jo stått hele tiden, så jeg burde jo sette meg. Jesus er her. Den hellige ånd er her. Men det er viktig at du inviterer han med din munn. Så vi skal be sammen. Jeg leder han, men jeg vil at du skal være med og be. Jeg vil at om du har lyst til å løfte stemmen, så gjør du det. Men du skal selv være med og invitere Guds nærvær til å komme på en sterkere måte her. For det er i Guds nærværet alt skjer. Det er ikke min bønn, det er ikke din bønn. Det er Guds nærværet. Når den hellige ånd er til stede, så er hele Guds rike så manifestert midt iblant oss at alt er mulig. Så nå ber vi sammen. Far, takk at du ga oss Jesus. Takk at du ga oss alt i Jesus. Takk for din betingelsesløse kjærlighet.
som du har gitt oss, som vi bare kan ta imot igjen og igjen og igjen og igjen. Det er en strøm som aldri, aldri stopper. Jeg ber Jesus om at den strømmen også skal strømme ut til våre medsøsken. Den her betingelsesløse kjærligheten til hverandre. Far, jeg ber om at den hellige ånd igjen skal blåse liv i den kjærligheten. Blås på glørene. Blås på glørene. La ilden flamme opp i hjertene våre igjen. Denne her som ikke brenner bort, som ikke brenner ut. Igjen, Herre. La det slå gnister. Herre, la det ta fyr. Herre, om vi er tørrpinner, så tar vi ekstra godt fyr, Herre. La det bare brenne iblant oss, Herre Jesus. Denne kjærlighetsilden, denne brannen, den som du har lagt ned i hjertet vårt, Herre. La din ild brenne i oss. På en sånn måte at vi bare brenner bort alt som ikke er av deg, og så bare elsker vi. Kom, Hellige Ånd. Kom, Hellige Ånd. Kom, Hellige Ånd. Velkommen, Hellige Ånd. Kom og manifester Guds nærvær midt iblant oss. Far, jeg bare nedber en opplevelse, et nærvær. Fordi du har sagt at når vi påkaller ditt navn, så kan vi be om hva som helst. Jeg ber om et nærvær av den hellige ånds ild, den hellige ånds kraft. Jeg ber, Herre, om et sånt nærvær som vi nesten ikke kan puste i. Jeg ber, Herre, om at den hellige ånd virkelig skal komme og dynke oss. At vi skal skru av hodet og glemme alle regler og bare kaste oss i armene dine, Herre. Herre, jeg ber om at mennesker skal bli helbredet der hvor de står eller sitter, før vi rekker frem til dem, Jesus. Jeg ber, Herre, om at når musikken lyder eller hva som er som skal skje, så bare kommer du og så salver du alt sammen. Jeg ber spesielt, Herre, om at du skal blåse på nådegaver. Blås på nådegavene. Tenn opp igjen de gaver som kanskje ligger nede. Far, mer. Mer av deg. Mer av deg, Jesus. Mer av deg, Hellige Ånd. Mer av ditt rike. Mer midt iblant oss. Berør oss, far. Berør oss sterkere enn noensinne. La det være et værskifte. La det være et vendepunkt. La det være noe nytt. La det være en bølge fra himmelen som forandrer oss og forvandler oss. La denne lørdagen være denne dagen der vi sier, nå endrer alt seg. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Shabbasekeratove. Mer Jesus. Mer Jesus. Mer Jesus. Ta imot der hvor du står. Bare ta imot. Ta imot hans kraft akkurat der hvor du står. Henvend deg til Jesus. Shabbasekeratove. Eriato vesse quaria sequecio. E la noteria sandua. Shababate quaia. La rascocotore. Inna noi herendoia macchera. Abba. Mere Jesus. Mere Hara. Mer Jesus, priser deg Jesus, ære deg Jesus, kom Hellige Ånd, kom Hellige Ånd, og du er hellig, du er hellig, du er hellig. Hellig, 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 hellig. Og jeg stopper opp foran deg. Og jeg ber deg, mitt barn. Gi gjensvar. Jeg ønsker å berøre deg med alt jeg har.
Jeg ønsker å møte deg der du står og der du sitter. Jeg ser hjertet ditt. Ja. Jeg ser hjertet ditt. Jeg ser hjertet ditt. Jeg har hørt dine rop, sier Herren, og jeg ønsker å svare. Jeg vil gi deg det ditt hjerte begjærer, sier Herren. Åh. Akkurat som jeg hører han sier, takk for at du kom. Takk for at du var villig til å komme. Akkurat som jeg hører ånden sier, du kom. Jeg kalte på deg, og du kom. Takk at du har et villig hjerte. La meg få innta deg enda mer. La meg få mer av livet ditt. Og jeg skal forvandle det på måter som du aldri hadde turt å spørre meg om. Jeg skal sette deg på høye steder. Jeg skal berøre deg på områder som du aldri har turt å tenke at jeg kunne forandre. Jeg skal berøre familien din. Jeg skal berøre familien din. Det er jeg som skal røre ved hjertene deres. Jeg står rett foran deg, sier Herren. Se. Se med hjertens øyne. Se. Se at jeg er her. Se at jeg ønsker å betjene deg. Se at jeg ønsker at du bare skal ta imot. Ikke gjøre noen ting. Det er gratis. La meg røre ved smerten i livet ditt. La meg legge min naglemerkede hånd på smerten din. Og la den forsvinne ut av livet ditt. La meg røre deg, sier Herren. La meg berøre deg. Og forandre deg. Takk, Jesus. Thank you.